Vaffelhjerte. Skrevet av Maria Parr og utgitt i 2005. Maria Parr kommer fra Møre og Romsdal, og Vaffelhjerte var hennes debutroman. Boka ble nominert til Brageprisen, vant Nynorsk barnelitteraturpris, og ble grunnlaget for en TV-serie med samme navn, sendt av NRK. Sangen dere hører er introsangen til TV-serien og fremføres av Odd Nordstoga. Som ligger så alene og redd. I boka følger vi Trille og Lena gjennom liv og vaffelrøret i et helt år. Det sentrale temaet i boka er vennskap, men i en del av boka fokuseres det også på følelser rundt sorg og død. Det ser vi når den første snøen fell, tante farmor dør, og Lena flytter fra knert Mathilde. Innenfor vennskap er det mye kjærlighet, og her finner vi også mye av i boka. Kjærligheten mellom vennskapet til Trille og Lena, kjærligheten til tante farmor og vaflene hennes, og kjærligheten til farfar. Boka passer til barn i alderen 8-10 år, da det er situasjoner og følelser de i den aktuelle aldersgruppa kan finne seg igjen i. Språket som brukes er enkelt, det er masse dialog, og teksten er preget av et muntlig språk, da vi blir fortalt fortellinger gjennom Trilles tanker, og dermed er det brukt et enkelt ordforråd. Med denne synsvinkelen er det lett å se at boka er tilpasset for at barn skal lese boka. Historien er også inndelt i scener, og skjermer de forskjellige hendelsene gjennom kapitler. I et kort, rart sekund var himmelen brun. Jeg husker at jeg tenkte at dette kunne umulig være tilfelle, samtidig som jeg så hvordan alle krøkte seg sammen med hendene over hodet. Så kom kubersregnet. Vi sto der, alle som en, og ble dynket i møkk fra topp til tå. Det nyttet ikke å springe. Vi hverken så eller hørte noe annet enn flyvende møkk på alle kanter. Dette er et eksempel på redundans og adaptasjon. Det kommer godt frem at forfatteren har brukt redundans fordi hun beskriver hendelsen på mange ulike måter, slik at barnet får med seg hva som skjer i boka. Forfatteren bruker også adaptasjon gjennom å bruke redundans fordi hun tilpasser språket til barnet som leser. Underveis i boka skjer det en utvikling i forholdet mellom Trille og Lena. I starten av boka står vennskapet deres på det at Trille ser på Lena som sin aller beste venn, mens han er usikker på om Lena har de samme følelsene tilbake. Videre i teksten kommer følelsene til Lena bare mer og mer frem gjennom handlinger de opplever sammen, men det store gjennombruddet kommer ikke før vinteren. Samtidig som at tante og farmor dør, flytter Lena og moren hennes ifra knert Mathilde. Men like etter får Trille vite at Lena har rømt. Senere finner han henne i låven sin, og der gjemmer hun seg i protest mot å flytte. Fra da får Lena lov til å bo hos Trille, og når sommeren igjen kommer, får han avkreftet tvilen sin. Nå har du også en pappa, Lena, sa jeg. Ja, søren ta, smilte hun fornøyd, og stappet i seg det siste vaffelhjertet. Og jeg har en bestevenn, tenkte jeg lykkelig.